Hallo! Nå, i dag så skal jeg vlogge litt for dere igjen. Det var mange som svarte på spørreundersøkelsen min på Instagram at de ville se en dag med meg i stallen, så da skal jeg ta dere med på alt jeg skal gjøre i dag, egentlig. Jeg har, det er en fredag i dag. Jeg skal trene. Jeg skal ha time med Donna. Og jeg skal ri Pia. Jeg skal undervise litt. Og jeg skal ri litt andre også. Så får vi se. Dere skal få se alt mulig rart. Dere skal se meg. Og så skal jeg trene. Jeg trener også utenom, så det blir bra. Men viktig først. Knekkebrød. Og kaffe. Alltid litt sen. Sånt. Mori, skal du ikke være med? Er du ikke så gira? Det var litt dårlig vær i går. Men du må være med. Kom her. Kom, kom. Hun er litt rolig dag i dag, men det er veldig greit å bli ferdig med henne før jeg skal på trening med Donna. Egentlig så pleier jeg å trene selv før treningen, men nå på grunn av koronaregler så får de ikke åpne før klokka 8, og da rekker jeg ikke det. Så da er jeg heller litt flink og tar Pia først. Så da er jeg ferdig med det. Det er litt mye å gjøre i løpet av dagen, så det er greit å komme i gang så tidlig som mulig. Det går for øvrig i podcaster hele tiden om dagen. Det er kanskje en fun fact om meg, at jeg ikke klarer å ha det stille noen gang. Så det er mye bøker og podcaster på øret, og nå er det selvfølgelig podcaster om trening, siden det er det jeg går på skole med nå. Så da er det treningspodden på øret.
ridd ferdig tre hester her, og så kjenner jeg at jeg skikkelig, skikkelig sulten, så nå gleder jeg meg til å komme hjem og spise lunsj, sånn at jeg kan få rekke og trent litt før jeg skal jobbe. Da det lunsj før trening, og det havregrøt med jordbær og kanel. Og en noko, for nå skal jeg prøve å holde gående på litt for lite søvn i natt. Så det greit med litt hjelp. Sånn, da har jeg stressspist og skiftet, så da skal jeg løpe bort på treningssenteret. Jeg pleier jo egentlig å trene tidlig, men det får jeg ikke til nå, så da er det mellom slagene å prøve å få til litt, i hvert fall. Kjør på den økta. Det ble nesten en time med styrke for hele kroppen, og jeg kjenner at det er ikke helt min favoritt å ha sånt dårlig tid og høy intensitet på så hard trening. Det ble til og med dropset på nedtrekk til slutt, det er bare en dør. Nå har jeg 5 minutter på meg til å skifte og stappe noe mer i munnen, for jeg skjønner jeg trenger enda mer energi for å jobbe nå. Og så er det å kjøre, så neste jeg skal nå er å ri en hest på Vinterbro, og så skal jeg ta med 2 elever på vei hjem i Son, så skal dere få være med på det. Da har jeg kommet meg til Lucky 7 på Vinterbro, og her skal jeg ri en hest. Jeg tror ikke det blir så mye film fra det, men ja. Det er en hest jeg har ridd ganske mye de siste månedene. Da har jeg kommet meg til Son, og det har begynt å regne. Og jeg kjenner at jeg har ridd 4 hester og trent, for å si det sånn. Overkroppen min er ganske kjørt. Jeg begynner å bli litt sliten, men samtidig så er det liksom, nå skal jeg undervise 2 jenter som alltid går bra, alltid blir jo hyggelig, og da er det sånn, føles ikke som jobb da. Det blir liksom som at jeg gleder meg til å se de, og håper at selvfølgelig det blir fine timer, men det er liksom så deilig da at jeg også klarer å ha sånne ting til slutt. Fordi det, når jeg er litt sliten, så går det liksom av seg selv allikevel. Når det er sånn, ja. Så hyggelig da, og flinke jenter. Med hekk. Med hekk? Ja, hallo. Hallo. Hallo, Kaja. Hallo. Er det vlogg? Det er vlogg. Så nå skal lotteri på teamet, og Kaja er akkurat ferdig. Det gikk bra.